Her ser du vår norske militærfeltovn. Den har vi tenkt å lage en film om i dag. For det det noen amerikanere her som har spurt etter. Skal vi vise dere hvordan vi setter den opp, hvordan den inni, og pipa og hele greiene. Men her ser du den ute i villmarken der hvor vi skal lage leir nå. Jeg skulle ha gjort dette forrige tur, men det gjorde jeg ikke. Nei, det lurt å gjøre det når du avslutter turen. Ja. Og det lurt faktisk å bruke granabar. Ja. Det den som skal gjennom lavotaket. Og der? Nest øverste del. Det skal en til oppå der. Ok. Og den blanke til for at ikke det skal bli varmt inntil duken. Og så har du resten av ovnsrøra oppi ovnen. De ligger oppi her. Dette toppen på pipa. Det for at ikke det skal regne og snø inn. At det hull i den. Nå ser du ventilen her. God luftingsmulighet. Og her nede skuffen. Askeskuffen, du må tømme, men også hvor du fyrer opp nede i den. Da ovnen montert inne i lavvoen. Tove har spadd den litt ned. Her ser du ovnen inni. Det var noen som var interessert i det røret der. Ja. Går et godt stykke ned. Så det en del høl i det. Og så det en del høl i det. Akkurat detaljen om hvorfor det sånn, det vet ikke jeg. Røra, pipa på røra, røra på pipa. Røra på pipa. Her kommer Tove inn med alle sammen. Her byggesett. Skikkelig byggesett. I den dette på der. Og så tar vi den der. Det gjelder å treffe oppi her da. Ja. Den utenfor der. Og så må jeg finne ut om vi trenger den der. Det ikke alltid vi trenger den siste biten. Nei. Det tror jeg ikke vi gjør nå heller. Oppover tak. Det der. Det sånn. Det pleier å være støtt nok. Det har vært en gang vi visste at det fantes en mulighet til å stabilisere pipa i forhold til stanga. Ja. Det mulig, men det har ikke vi trengt. Nei, det jo mest når det blåser litt. Ja, det var en gang det blåste så veldig at vi evakuerte faktisk. Sånn, så kan vi vise senere hvordan det når vi fyrer opp inn. Ja. Men du Tove, det noen som lurer på om du kan koke mat på den, for det litt liten plass da. Ja, du ser her. Ja. Det blir jo varm på toppen der. Det ikke mye kokeplass, men, og det jo toppmating når det gjelder ved. Men Tove bruker den lille kaffekjelen. Du har faktisk klart en liten stekepanne, og da stekte du bare halve gangen. Ja, det går an det også. Det blir varmt, så kaffevann om morgenen kan vi fint få. Det kan vi også. 3-retters middag kanskje lurt å ordne et annet sted. Nå har vi kommet dit hen at vi har tenkt å vise dere hvordan det fungerer når vi skal fyre opp denne norske gamle militærovnen. Ja. Det militærutsalg vi har kjøpt den på. Ja. Men det altså sånn, Tove, at du mater den her. Ja. Der putter du oppi ved. Ja. Putter jeg oppi en sånn, og jeg gidder ikke å bruke bjørknever i dag. Vi jukser litt. Det går an å putte ned bjørknever, men det går an å putte ned sånn fyrings. Sånn. Og så putter jeg 2. Og så fyrer du egentlig opp fra askeskuffen. Ja. Og da mater jeg på med litt småved først. Og småveden går oppi her. For noen som spurte om vi kunne fyre mye. Det passer kanskje å gjøre det nå når vi så kalde. Ja. Det fyrer jo mye. Det fyrer jo så om den glødende. Ja, så faktisk om natta så ser du at ovnen glødende. Det ganske kult. Da det her nede du putter og jeg starter den nedi her, ja. Enten med bjerknever eller med opptenning. Ja. Den askeskuffen tømmer du hvor ofte da? Hver dag. Hver dag. Den røyken dere ser nå, det fra Toves munn, for her det bortimot 20 kuldegrader. Det det altså. Nå kan du se, nå tar du fyr snart nedi der.
Her kommer flammene opp, som dere ser. Det smaker fint, da. Det var kjempefint. Og så var noe av spørsmålet da, hvor mye røyk det ble i teltet. Det er ikke stort, altså. Nå lukker du her. Jeg lukker der, ja. Lukker den, og har ventilasjonen fullt åpen. Fullt åpen nå i starten, og så litt gløtt. Og litt Askeskuffen også. gløtt på askeskuffen. Da får den godt med luft. Da har ikke vi erfart at det er noe røyk. Nei, det hender som sagt at det puffer litt ut der. Ja, det hender det puffer litt ut av disse små hullene. Men da pleier jeg å fyre det der, så ikke det gjør det lenger. Ja, da gir du det litt mer luft, eller fyrer litt mer. Ja. Så da gjør det ikke ned. Og så da bare får Kaja så gode minner til farfar som røyka pipe og lagde røykeringer. Og da er det på tide å legge oppi litt mer ved. Kan jeg legge litt større? Stor ved også. Sånn. En sånn. Da er det ganske fullt oppi her. Og ventilasjonen. Har du skrudd opp litt nå? Nå, Ser du nå tetta Tove skuffen nederst? da begynte det å ryke. Da begynte det å ryke. Så da bare lukker vi den Så litt da opp igjen. åpner vi den litt opp, sånn at vi får luft nedenfra. Strekker det ut. Så går det fint. Jeg må bare vise dere at det er mulig å Sett ei lita gryte. sette ei lita gryte på ovnen. Det er det mulig. Heter for. Der smelter vi til bikkjevann. Den må selvsagt løftes vekk når du skal mate med mer ved. Ja. Det er jo ikke så veldig vanskelig, da. Vi har det godt. Vi har det godt. Ja. Og nå når vi liksom har fryst litt og jobbet litt og slitt litt og vært litt spent, så er det ekstra godt med en kopp kakao. Ja, her ser dere at det fint går an å lage lapskaus til to på ovnen vår. Det går. Det går. Det går akkurat. Skal jeg vise dere ovnen når det er ganske mørkt. Ja, nå gløder den. Vi ser nederst her. Ser ovnen? Den gløder. Det er den som lager det her glødelyset. Så ser du den ene ventilen, holdt jeg på å si. Det er hele ovnen som gløder der på siden. Her har dere lavvoen vår i kveldsmørket. Det er stjerneklart og deilig. Det har vært kaldt, altså. Det har vært veldig kaldt i natt. Nå tar vi rett og slett fryse litt. Nå tar du ut aske. Jeg tar ut litt. Det er kanskje ulempen med å ha toppmating. At du må... Jeg får ikke skuffa ut aska. Nei, men den kommer jo ned i den der askeskuffen eller noe. Ja. Jeg skulle bare vise dere derover at du puffer litt i morgen. Prøver å... Det er fordi den er i ferd med å bli varm, da. Ja, fra den er kald og så til den blir varm, så Nå puffer det fælt, ikke sant? rykker det litt sånn. Lukter jeg den. Da lukker den, så åpner den, så blir det borte. Ja. Da er det mer luft. Ja. Så det hjelper. Det ryker litt da, men mye mindre. Morgenkaffe. Morgenkaffe. Sånn, ja. Og så på der. Dette kommer til å bli snadder, skjønner du. Garantert. Vi har det ikke så verst. Kan vi tørke litt oppi her? Ja. Jeg burde se at det ryker av pipa nå, men det er så lite sot, så den ryker så fint. Her er det full pakkings. Ja, vi jobbet med mye. Det var en utfordring å få ovnen løs, for den har sunket ned og frosset. Fordi vi ikke har gravd... Jeps, vi har ikke gravd til bånd. Må du gjøre hvis du skal unngå det. Jeg tror ikke at det er så veldig mye sot i røra, fordi vi har brukt bjerkeved. Yes. Det er ikke mye sot inni der.
Det er bra. Så pakker vi røra oppi. Toppen. Det var kompakt. Den veier litt, det er helt klart, og den må på en pulk, og den var på en scooter. Takk for at du så på. Velkommen igjen. Husk å abonnere deg vel, og kommenter gjerne hvis du har noe du vil dele med oss. Så kan du få bli med på mange flere hyggelige eventyr. Ha det bra!